god sist i kampen på banen 1 er det FC Sortland mot Hengevold. På banen 2 er det FK Kunstad mot Svartisen Futsal. Hans-Erik Nordahl, jeg ber om at lagene på andre siden bytter side i forhold til sånn som de er oppsatt, som hjemme og bortelag. Som oppdaterer tavla på banen 2, oppdaterer med Takk.
Även till Lasses uppladdning till Renaldo Bergman. Mattias Nordmark. Fan, du är sekretariaten och du är fan jag pratar telefon. Mattias Dahl Abelsen. Det står faktiskt 2-1.
på banen 2. På banen 2 så er stillingen ut til Kjellila Svallisen, Alexander Nyrst. Banen 2 står det nå 4-1 til Svartisen. Og Johan Kambalov har fått til 3-0 før sopplag på banen 1. Alexander Iversen med hat-trick, først til 4-1, så til 5-1. Og det er Mathias Dahl-Abelsen som skal gjøre sitt andre forsøk. Men det er ikke noe som har fått god tid til.